Jeg er oppvokst i Italia og reist mye i min barndom. Og alle mine reiser og alle de fantastiske arkeologiske museene jeg har besøkt har vært med på å inspirere meg og mitt kunstnerskap. Jeg beveger meg alt fra miljø til krig og til kvinnelige problemer som jeg føler er like relevante nå som de var i forrige generasjon. Og det jeg er mest kjent for, det er terrakotta-kvinnene, som er en nær av 80 skulpturer i full størrelse, som er manipulert utifra suvenirer som blir laget i 2 meter størrelse av terrakotta-soldatene. Det var fantastisk å jobbe i Kina rett vis-à-vis museet og få lov til å bygge om 80 skulpturer til kvinner, hvor hver kvinne forteller om misbruk i krig. Det er en utstilling som beveger både kvinner og menn som har reist i mer enn 8 land og beveger like mye i alle land. Det føler jeg er målet med mine skulpturer. Å røre ved, det skal ikke bare være noe vakkert og pent å se på, men det skal ha et politisk budskap. Det er kanskje det viktigste for meg. Fortelle historier. Så i 2014 lagde jeg en stor utstilling som jeg kalte «Hommage til min far» på hans 100-årsdag. Og da tok jeg utgangspunkt i Ra-ekspedisjonen, som var en papyrusbåt som krysset Atlanterhavet for å bevise at tidligere sivilisasjoner hadde krysset havet lenge før Columbus. Så i den sammenheng dro jeg til Sicilia og plukket selv den papyrusen jeg trengte, og kappet opp i over 30 000 biter. Og tredde i et fjær i hver eneste bit, og hang det opp som en kjempebølge som inntar bølgen i Larvik, som er et fantastisk stort utstillingslokale. Så ideen var å få til en veldig poetisk visjon, hvor man går forbi denne bølgen, som beveger seg sakte i følge til hvor mange mennesker det er i rommet, og at papyrusen da symboliserer både hans ekspedisjon, men også papir, og fjær som da symboliserer døden og engler.